Jeg får til å takke for anledningen til å være her. Og ha fått denne gjennomgangen av hva det er for noe. Gratulerer med nytt og forhåpentligvis viktig utstyr som skal til for å bringe oss noen hakk videre. Det jeg helt sikker på, det at det fremdeles er enorme muligheter knyttet til verdiskaping på norske naturressurser. Den historien på ingen måte over. Jeg tror snarere forestillingen om at Norge som et rik land på naturressurser, at det skal ta slutt med det aller første, er helt fint. Jeg tror at det norske samfunnet kommer til å kapitalisere, ha voldsom verdiskaping, ha mange arbeidsplasser, knyttet til dette feltet vidt i mange, mange generasjoner fremover i tid. Og da er det viktig at vi både sørger for å være i front teknologisk, og at vi klarer å gjøre gode avveininger mellom bruk og vern. Jeg opplever at det vi nå skal se på, det er akkurat det. Hvordan vi kan bli bedre til å utnytte ressursene med minst mulig påvirkning på miljøet. Og det er jo allerede vært betydelig framskritt. En av de tingene vi har ansvaret for, også i mitt departement, det er jo revisjon av gamle vannkraftkonsesjoner. Og det er ikke til å stikke under sol at det ble gjort ting på 40- og 50- og 60-tallet som kanskje ikke har kommet til å gå gjennom systemet i dag. Og det tror jeg vi kan koste oss å ta det kanskje også, det er helt andre standarder. Det skal nå revideres. Der ser jeg jo med en gang at dette kan bli nyttig informasjon. Også fordi at kunnskap og tilnærming ikke er statisk. Det er stadig utvikling. Ting forandrer seg. Og hvis man klarer å gjøre det som står øverst, nemlig å både få mer miljø og mer kraft, så er det jo ingenting som er bedre enn det. Det tror jeg er en utfordring. Men det hadde selvsagt vært av stor samfunnsmessig betydning hvis man er klart. På samme vis er det innenfor vindkraft og kraftledninger. Jeg tror prosess, jeg tror offentlig aksept er en ting, men for å få det så må det både være en forståelse for at behovet er til sted, altså det er en type infrastruktur som vi trenger. Det tror jeg det norske folk er ferdig med å forstå. Og så må vi selvsagt gjøre det så skånsomt som overhovedet mulig. Det krever enda mer kunnskap. Så jeg er glad for å kunne være med og åpne det her i dag. Jeg er glad for at vi har vært med og bidratt, og så er jeg spent på hva dette her skal bidra med tilbake i det som kommer til å bli viktig for oss i årene som kommer.